I dette kapitlet her så skal vi jobbe videre med denne presentasjonen vår. Det første vi skal gjøre er å slette dette lysbildet her. Og da er det et par forskjellige måter å gjøre det på. Du kan høyreklikke, og så trykke slett lysbildet. Eller du kan trykke backspace på tastaturet. Eller du kan trykke delete på tastaturet. Og da skal vi lage et nytt lysbilde. Og det kan du gjøre ved å høyreklikke her, trykke nytt lysbilde. Eller du kan gå opp her og trykke på dette ikonet her. Da får du et nytt lysbilde med en gang. Eller du kan trykke på denne saken her med denne pil ned, og så kan du velge hvilket type lysbilde du har lyst til å bruke. Jeg har lyst til å bruke titel og innhold, så jeg trykker på den. Og da skal vi begynne å fylle ut dette lysbildet her med litt informasjon. Teksten jeg skal ta i bruk, det er noe som heter en lorem ipsum tekst, og det er en dummy tekst. Ok? Så da skal jeg legge til en titel. Klikk her for å legge til en titel. Sånn. Og så skal jeg klikke her for å legge til tekst. Og igjen skal jeg bruke dette her som er dummy tekst. Trykker her. Hvis jeg har lyst til å lage et nytt lysbilde, så kan jeg igjen gjøre det ved å høyreklikke, trykke nytt lysbilde, gå opp her, trykke på det ikonet, eller hvis jeg har lyst til å ta kopi av dette her, så kan jeg høyreklikke, trykke kopi av lysbildet, sånn som det. Eller jeg kan gjøre det via tastaturet, og da trykker jeg på lysbildet jeg har lyst til å duplisere, og så trykker jeg Ctrl-D på tastaturet, eller Command-D hvis du er på Mac. Sånn. Og her skal jeg fjerne all tekst, sånn som det. Og så ser du at disse ikonene automatisk hopper opp. Og da skal jeg trykke her på bilder, og så skal jeg legge til dette bildet her. Sånn. Og så skal jeg legge til enda et nytt lysbilde. Da går jeg opp her og trykker på ikonet her. Og så skal jeg noen gang bruke dummy-teksten min. Klikk her for å legge inn titel. Og så skal jeg legge inn litt tekst, og da trykker jeg her. Sånn, da har vi kommet her til. Nå har vi fire lysbilder som du ser. Og det vi skal gjøre nå, nå skal vi lagre dette her. Og da kan jeg enten trykke på denne, eller trykke Ctrl-S eller Command-S, eller jeg kan gjøre den litt tungvinte måten, og det er å gå opp til fil, og deretter til lagre. Og det er slutten på denne videoen her. Da fortsetter vi i neste video.